God kveld. Jahn Teigens dødsfall hovedsak I kveldens Dagsrevy. Han døde I går, 70 år gammel. For de nærmeste kom ikke dødsfallet overraskende. Jahn Teigen hadde hatt helseproblemer de siste årene. Men slik det vi husker han. Ansiktet her, og så det det berømte splitthoppet, og ikke minst skelettkostymet ved siden av Inge-Lise Rypdal I 1976. Og nå minnes venner og kollegaer en helt særegen artist som preget norsk musikkliv I flere tiår. Han jo en bauta. Og det sånne folk man husker best, liksom, som har, ja, har kommet og har hatt noe å si, og som har vært veldig publikumskjære. Da. Han har skrevet mange fine melodier og tekster, og han var en formidabel sanger. Han kunne jo sikkert gjort akkurat hva han ville med den stemmen sin. Så fint å være idiot. Han blitt kalt en musikalsk nasjonalskatt. Jahn Teigen døde I går kveld. Musikken hans berører mange. Han har altså underholdt oss, berørt oss, vi har sunget med, grått med, og alle sangene hans har en eller annen betydning for oss alle sammen. Min første kjærlighet gjorde mer for meg enn du noen gang kan forestille deg. Jeg har jo forelsket meg en rekke ganger opp gjennom oppveksten, og min første kjærlighet vel ikke bare blitt sunget til en jente, men flere jenter, så sånn sett så har vi jo veldig sterkt forhold til musikken hans. Jahn Teigen ble 70 år og døde på Ystad sykehus I Sverige etter flere års sykdom. Sangene hans blitt folkeeie, mener statsminister Erna Solberg. Jeg synes jo det utrolig trist. Han har jo vært syk en periode, og, men han har jo gitt oss så utrolig mange gode minner som vil være der fortsatt gjennom musikken. Inge-Lise Rypdal jobbet mye sammen med Jahn Teigen på 70-tallet, og de ble legendariske I Voodoo på Melodi Grand Prix-scenen I 1976. Det vel det største minnet kanskje som de fleste har om Jahn, optimist og skelettdrakta. Det liksom en av, ja, tror du kanskje det det største? Men vi var ute og lekte veldig mye med musikk tidlig på 60-tallet da vi ble kjent, da jeg flyttet til byen. Og han hadde jo vel akkurat også flyttet hit, altså vi var på Urra-klubben og vi fløy rundt og jamma og hadde det veldig morsomt de første årene liksom, av min musikalske karriere også da. Sammen med vennene Tom Mathisen og Herodes Falsk sprengte Jahn Teigen grenser med humor med gruppa Primavera. I dag mintes de to som på Kanariøyene sin nære venn. Ja, vi var og besøkte han I Sverige for ikke så lenge siden, og det var veldig hyggelig. Vi satt og mimret og snakket om det vi hadde sammen, og det var veldig bra, men han var jo ikke helt I form. Men huet han synes var på plass. Han var akkurat sånn som han pleide å være, så det var akkurat som å være backstage med Primavera. Jahn Teigen og Anita Skorgan var gift og jobbet også mye sammen. I dag har hun lagt ut et dikt til ham på sosiale medier. Jahn Teigen hadde Norges rekord I deltakelse I Melodi Grand Prix 16 ganger. Og musikken hans vil leve videre, mener vennen Morten Stensland, som også skrev biografien om han. Han ble gradvis sykere, men det var kroppen som svikta, og ikke hodet og ikke humøret. Så sånn sett så var det veldig fint å snakke med han den siste tida også. Det klart det trist at han borte. Velkommen, Hanne Krog. Sett ord på hvilken artist Jahn Teigen var. Han var en gudbenådet artist. Han var artist helt ut til ytterst I fingerspissene. Jahn, han kunne gå ut på en hvilken som helst scene. Om det var en krakk, eller om det var scenen I Oslo Spektrum, eller foran tusener på en arena. Han eide den scenen, og han eide publikum. Og han kunne gjøre
nesten så å si hva som helst oppå den scenen. Han hadde dem der. Og det er noe... Ja, han kunne det vanskelige yrket artisteri, men det Jan hadde, det tror jeg ikke engang han lærer seg. Det er en urkraft. Hva var det med den stemmen hans? Ja, nei, det kan du si. Den må ha vært lagd av gummi, tror jeg. Altså, han kunne jo synge hva som helst, men han hadde en sånn nydelig signatur i alt han gjorde, selv om han gjorde såre ballader, om han gjorde galskapsmorro sammen med Primavera, om han sang rockemusikk i Populace, så trengte du bare høre 4-5 toner, og så var det umiskjennelig Jahn Teigen. Du, er det sant at det var du som spleiset han og Anita Skorga? Om jeg spleiset dem, jeg tror det i hvert fall det ble kjærester. Jeg har lest at Jan også har sagt, uttalt det selv hjemme på en middag som vi hadde invitert dem til, hjemme hos oss. Og det er noe helt spesielt, vet du, å få lov å være til stede når du ser plutselig at kjærligheten bare puff, sånn der instant forelskelse som skjedde mellom Jan og Anita den kvelden. Det var vakkert å få lov å være vitne til, men selv om jeg skjønte det ikke like fort som mannen min, han sa at nå er de kjærester, han. De satt og spilte kjærlighetssanger for hverandre på piano, og jeg sa, nei, det tror jeg ikke, men... Det var de sannelige, og det som er så godt, og en av grunnene også at jeg er stolt av at jeg har hatt en bitteliten aksje i det, er jo at de viser at det går an å fortsette å ha så godt samarbeid etter at selve kjærlighetsforholdet er over. Ja, for de ble venner. Ja, sånn som de har ivaretatt hverandre i de årene, det er beundringsverdig for oss alle. Hva tror du gjorde Jahn Teigen så folkekjær? At han aldri gikk noe omvei om noe fiklete, alt for mange tunge... intellektuelle tanker, tror jeg. Han gikk bare rett på. Også dette at han hadde den befriende selvtilliten. Han bare, du tror at du kommer det unna meg, men nei, jeg drar deg rett der. Og det som er så fint med det han har gjort, og det folkekjære delen av han, er jo at det som kultur egentlig, grunnen til at kultur er viktig, er at det er det som gjør at vi har en felles kommunikasjon, vi mennesker, og alle mennesker i Norge, har et forhold til Jahn Teigen og til hans sanger, og til syvende og sist så er det noe av det som binder oss sammen, og det er viktigere i dag enn noensinne, fordi nå sitter vi i hver vår egen laptop og i generasjonsghettoer, men Jahn, han forener oss alle. Hanne Krogh, tusen takk for at du var med og tegnet et bilde av Jahn Teigen i kveld. Takk skal du ha. Ja, som vi hørte her, folkekjær er et ord som går igjen når folk skal beskrive Jahn Teigen. Og det norske folk hyller slagerkongen både med ord og toner. Stor mann. Ja. Ja, det er en stor mann som har gått bort. Blomster for å hedre den lille giganten Jahn Teigen. Slagerkongen har satt spor hos flere generasjoner nordmenn. Ja, var det noen av dere fan av Jahn Teigen? Ja, jeg. Hva syns du om at alles kjære Jahn Teigen er død? Nei, jeg syns det er veldig trist. Det må jeg si, for han var en fantastisk kar. Ja, det er jo en trist nyhet. Jeg hadde ikke så veldig forhold til musikken hans, men det er jo fælt, og han har jo... Noe syns jeg er veldig bra det han har laget, så... men det er en trist dag for hele Norge. Vi har jo mistet en av våre store sangere og kunstnere, da, syns jeg. Han gikk noen kamper med Steffen Tangstad. Også for lederen av Jahn Teigens fanklubb i Norge er det en spesiell dag. Han minnes helten i sitt eget Teigen-museum. Fra å være egentlig som nesten barnestjerne til å spille i et dansk Red Square, som var et kjent dansk band, så reiste han videre til Israel, så spilte han der i et band. Så han har jo vært overalt. Men aller størst er han kanskje her på hjemmebane i Tønsberg, og mange av sangene hans vil fortsatt leve videre. Har du noen Teigen-favorittlåt? Optimist. Det vakreste, uten tvil. Mil etter mil, faktisk. Kunne du bare bytte på en strofe fra den, eller? Det kan jeg ikke, for jeg er erklært tonedøv. Mil etter mil, etter mil, sånn. Optimist. Tror det går bra til sist. Så lenge jeg lever der, er jeg en optimist. Vi skal direkte også til Teigens fødeby. Mm. Robert Hansen, folk har besøkt statuen på brygga i Tønsberg i hele dag. Ja, de har kommet hit til statuen, lagt ned blomster, tatt bilder, bare vært sammen. Og som vi ser så er det nå ganske bra ansamling med folk som har kommet hit i kveld. Men det var før. Vi
vi har han som en gang i tiden fikk opp statuen av Jahn Teigen, og hva tenker du nå at det er så mye folk her i dag? Det er fantastisk. Det har jo vært en tilstrømning i hele dag med blomster og lys, men det er jo en veldig trist dag da, både for Tønsberg og hele Norges land, at vi har mistet gode Jan. Ditt beste minne? Mitt beste minne er jo avduking av statuen her 12. juli 2012, når vi kunne dra av trekket som Sara gjorde, og Jan sto og hørte på sin versjon på fiolin med brygga i Tønsberg, og med tårene i øynene, og det er det største. Og her står det også mange som har Jahn Teigen i hjertet. Hva tenker du om i dag? Uvirkelig, veldig trist. Stort sjokk, selv om det ikke var helt uventet. Og nå er det altså adjø. Hva tenker du om det? Jeg er så glad for at adjø betyr på gjensyn, tenker jeg nå. Men det er trist. Jeg vil alltid huske deg som en venn, om vi aldri mer ses igjen. Ja, våre ja, det var vakkert ifra Tønsberg. Velkommen, Jahn Fredrik Karlsen. Jobbet en mannsalder i norsk musikkbransje, også med Jahn Teigen. Hvor rangerer du han i norsk musikkliv? Altså, Jahn Teigen var en kjempe i norsk musikk- og underholdningsindustri. Tiår på tiår på tiår så har han vist sitt fantastiske talent, sin musikkskatt, det å røre og berøre mennesker som vi ser her, betydningen av det han har lagt igjen til oss, som han har gjort så inderlig og ekte fra sitt indre ut til andre mennesker. Og når han sto på den scenen og formidlet det han hadde på hjertet, så var det ingen som klarte å fange publikum bedre enn han. Så dagen i dag er trist for familien, for musikkbransjen og for Norge, men vi skal hedre han med å ta vare på den enorme musikkskatten og bringe den videre. Og du har snakket varmt om han i hele dag, og du legger særlig vekt på kompleksiteten. Han var en veldig allsidig artist. Altså, det er det å få hits i seg selv er krevende. Det å på en måte få en hit som folk husker, som folk synger det ene året. Det er noe helt annet å lage hits på hits over tiår på tiår. Og så er det noe helt annet i tillegg å ha et talent som kan favne så mange sjangere som Jahn Teigen med hele seg klarte å gjøre fra. Vi har sett bilder her med pop og rock og den biten til nydelige ballader, til altså Primavera, de var Norges svar på Monty Python, som lagde musikk og humor sammen i en konstellasjon som fortsatt lever i det beste velgående, da. Og klare å ha et sånt talent, og gjøre det med troverdighet, og troverdigheten ligger at han gjorde det så ekte, for han var til stede hver ting han klarte å få til. Og midt inne i dette, Melodi Grand Prix, hvor viktig del var det av karrieren? Altså, Melodi Grand Prix har på mange måter fulgt Jan, og Jan har fulgt Melodi Grand Prix hele veien i en eller annen form i karriere. Det er ikke en Melodi Grand Prix-sending du ser, hvor ikke Jahn Teigen ble hyllet så mange ganger han var med, og hele hans kommersielle karriere startet i 1978 med Mil etter mil, og derfra så gikk det slag i slag. Så Grand Prix har på mange måter, og de har fulgt hverandre hele veien, og det er en fantastisk fin måte å ta vare på deler av musikkskatten til Jahn gjennom nettopp Melodi Grand Prix. Mm. Til slutt, favorittlåten? For meg så må det være min første kjærlighet. Skrevet tekst av Herodes Falsk, melodi Jahn Teigen. Teksten ble skrevet på 10 minutter, skrevet om sin første kjæreste, formidlet av Jahn Teigen, sangeren over alle sangere. Herregud, da begynner jeg å grine. Så enkelt, så vanskelig. Tusen takk, Jahn Fredrik Karlsen. Takk. Bli deg nå. Du er sliten. Hvil din kropp før din kraft ebber ut. We'll be right back.
for henne. Jeg hadde syvmøte, så kom hun opp. Da vet du, og kledde seg ut. Vi lo jo av han. Han var jo komisk. Rar. Det det med å si. Svenske faen har ikke sans på musik. Han kjøper alt. Når jeg kom ned her, det var veldig mørkt. Det var i desember. Kaldt. Våkner om morgenen. Ser til høyre. Til venstre. Nei, men... Jeg fant jo fram. Da hadde du altså et merkverdig utseende, Teigen. Ja, skjegget sett, ut og håret ditt. Ja, full sånn. Men hvis jeg hadde sett helt lik ut hele tiden, så hadde du ikke merket noe. Jeg var ung. Visste alt. Lo av det som ble fortalt. Skulle aldri easy does it. Turn off the juice boy. Go mango, but not like a JoJo schoolboy. Just play it cool. Jeg tror han har hatt veldig, veldig godt av å komme litt vekk fra all oppmerksomheten hjemme i Norge. Og så slappe av litt, og få litt mer tid for seg selv. Og så. Det har gjort han godt. I dag ble artisten Jahn Teigen bisatt i Tønsberg domkirke, og mange ville ta farvel. Allerede klokka 7 i morgen stilte folk seg i kø i håp om å få plass i kirka. Ja, de fremmøtte fikk se en vakker og verdig bisettelse. Både kjendiser og vanlige folk sier de ble berørt av seremonien. Jeg var ung og visste alt. Lo av det som ble fortalt. Hele Norges Jan og Tønsbergs store sønn ble 70 år gammel. Men sangene kommer til å leve videre i generasjoner. Hun ble bergtatt første gang hun hørte sangen på radio. I dag fremførte Anita Skorgan Min første kjærlighet som en hyllest til Jan i en fullsatt domkirke. Min største kjærlighet. Det var ikke plass til alle inne i domkirken, derfor var det mange tønsbergensere som fulgte seremonien utenfor via storskjerm. Også oppbudet av kjente personer var imponerende. Ja, jeg kjenner at jeg har förlorat en venn, men samtidig er jeg så takksom for den tid man har fått. Og sen så har den betytt veldig mye for meg. Jeg har sagt at han er nasjonalskatten vår, så vi tar farvel med en stor nasjonalskatt. Vi har mistet en utrolig fin artist, menneske, venn. Og midt blant kjendisene fant vi helt vanlige folk som var sterkt berørt. Ja, jeg er det. Jeg synes det er sterkt. Jeg synes det er sterkt at så mange som kommer og ja, merker stemningen her i byen her. Så jeg prøver å ta meg sammen, men det er liksom så sterkt da. En bisettelse som berørte mange. En bisettelse som ifølge Jans venner var i hans ånd. En bisettelse som datteren Sara avsluttet med et siste adjø. Si meg, hva betyr adjø? Er det bare trist, noe som sårer deg? Tro meg, vi skal ta adjø. Ikke sånn som sist, da jeg gikk fra deg.